og spise knas, for det er sunt, og skifter aldri tøye. Jeg har sett nissa. Kom igjen da, Nine. Skjerp deg litt. Bli litt voksen. Men jeg har sett nissene. Nå må du slutte med nissetøveret, Nine. De eneste nissene vi har her, det er tøvenissene. Å nei, de har hent. Men jeg har sett nissene. Vi bor på låven året rundt, og hopper mye høye, og spiser knas, for det